forståelse på hva som skjer med han. Det bor det her Tomnes. En av 10 nordmenn under 35 år har sjekket Facebook eller andre sosiale medier mens de kjører bil. Det viser en undersøkelse gjort for IF skadeforsikring. Informasjonsmedarbeidere i IF, Emma Elisabeth Vennesland, sier resultatene er svært bekymringsfulle. Det synes vi er dramatisk når du ser hvor komplisert det er i trafikken rundt deg. Da har du blikket festet et helt annet sted. En periode du kan egentlig kjøre en del meter uten å ha øynene festet på veien. Undersøkelsen viser også at de fleste som har sjekket sosiale medier bak rattet, tror de kommer til å gjøre det igjen. Vennesland mener det er flere faktorer som gjør dette farlig. Mange biler. Høy fart, varierende ferdighetsnivå for sjåfører i trafikken. Reporter her, Marika Nærum. I Oslo, som heter Oslo Sportsvalg. Ja. Jeg tenker jeg skulle kjøpe for det hele, fordi det så stille opp helt ut i byen. Nå var det ikke folk. Det var nesten ikke biler på veien. Det var jo kjempefint. Her har vi rett inn, rett ut, jeg tror bare finner et par skittsko. Her var det mange andre hit. Det var der de var. Den store byttedagen er altså ikke spesielt gøy for de som ikke liker å stå i kø i butikker. For du hadde lapp som var, altså sånn nummerlapp, ja. Det er 30 stykker minst foran deg i kø, og det går 5 minutter uten at det har skjedd noen ting med det nummerskiltet. Da bestemmer jeg meg for at nå er det tid fra byen. Ja. Så det jeg lurer på i dag er julegaver. Det er mange som skal det. Ja eller nei til P4 1904, start melding med kodord P4. Ja eller nei, har du eller skal du bytte julegaver i år?